chat roulette. We're on a live show now, so say hi to... Jeg skjønner ikke hvorfor alle ler sånn av motorklipp. Motorklipp er et vanlig klipp, som vi kaller det nå, er veldig populært i filmverket. Ja, men pappa kommer snart hjem, sant? Så kan du legge en dyne på mamma og ta vekk tomflaskene, ja. Ok, ha det!